Oj. Nu har jeg rekna utan utslit i 20 dager. Mumi trøttelig har gjort alt som kunne gjøres innandora og var nå ferdig at lese kærløksromaner. Heter jeg, kan slippe inn? Jeg vet at du er der inne. Men hvor sværer du ikke? Når skal det da? Hva feiler? Jeg feiler ikke. Er du eisne trøttere som bytte øys regner noen? Nei, regner alt godt. Men ikke tog deier. Det vil jeg bare så lenge. Og du har ikke øyne øynest og ferdig og vidtja med? Jeg vil helt anfall ikke ha tog. Hvordan ta? Jeg viser sånn jeg var bøker. Hæsar som litt her? Ja, jeg lander fra mimlene. Det er jettebøker. Ja, men det er så romantiske. Jeg helt ikke det om det såret. Det var ikke så det første, men det er så nekva vekra kvinner. Må jeg du så smurt og damenar? Hoksa nu om meg. Ja? Jeg kom iver til jeg ville være sammen med her, og jeg har ikke haft regnsjåle, så var jeg i kjøkkenen. Det sier du ikke. Men så var det happy at du myntes til regnsjåles når skal det da? Jeg er ferdig heim. Ja? Neste bare om du er kvinneheter. Hvorfor ble hun så ill? Bye bye, jeg er ferdig heim, Arthur. Ja, men du nå stannet kommen. Jeg vil ikke ordre hva sånn tikkere. Hva sier du? Jo, jeg var lukka, jo! Hva nå? Sier du vannlukka? Nu er det vattnet, og jeg tar sirkus og skåla borster. Ja? Og kjett for jeg tykker hos fotle vattnet. Hva? Hva hendte ved time så var det i syskus og noen? Terra og gåsende borster. Og jeg også der om de reka hier. Hva skulle de hente vi tog, Mumi? Har du sett syskusprinsessena? Ja, hun er lenka nøs og kronet og arbeid visst jo. Hun må være utrolig av bøker. Ja, men nu er det skåla borster. Også der om hun nu kom her og så bjerga i henne, så er hun sagt, du erst min hetja. Oi! Hallo, ikke så kjørt. Boja til mer. Jeg har bjerget det, Jon. Jeg er Mumi, og jeg bygger for noen, og tidmål at han vekra sirkusprinsessan. Ja, bøker er jeg, men jeg er ikke sirkusprinsessa. Jeg er senere. Hver er sirkusprinsessan? Vi miste hver jeg borster, jeg så bytte vannflåene. Men nu har en heider eldre kommet vel vi. Herre Mumi. Hei, hver du bedre? Sirkusprinsessa må være ångsted nere i nånd. Hetta her er rissanjåene. Kom bare nå. Takk, takk. Hun sparsker ikke, Mom, pappa, hetta er rissanjå sirkusprinsessene. Å, det var våre som heier. Det er så vel å komme om. Hva nå, Mumi? Jeg må bjerga seg neia sirkusprinsessene. Jeg halte ikke at hun bjerga seg helt ensamt. Onkel synger. Her er det hun. Til må hun være sirkusprinsessan. Jeg visste jeg bjerget ikke for å komme. Visste du vel at jeg kom og bjerga det, Jon? Nei, men jeg visste at onker være vi.
Prinsessor blir alltid bjergar av djørven ungun mannen. Nei, horen under vannskorpene. Mummi, her varst du endelig, ja. Hei, vet hva? Jeg har funnet syskusprinsessene. Jeg lærte meg hjelpe dem. Tusen takk, unnskyld meg. Oi. Det er sjåan kjel vi ikke kunne ete inn i stovene. Men det er reisende her bedre du kan spjerga der vi omgång køtje til at du skal gjøre morgen med. Ja, Gauve. Det er nesten som å være utfer i egna huset. Oi, her er kaffebønner, men jeg har gløtt deg kanne og kvøtten. Det gjør hun ikke. Vi nøyer oss ikke endelig å drikke kaffe. Hurra, point Mumi. Den som ikke kan være for åttan må knæsa bønner og skulle den nye vi høyt om vattnet. Hva er det der nå? Jeg må vite syskusprinsessene. Hun må fein vil ete morgen med sammen vi okkom. Mummi. God morgen. Er det jo matchen? Kom inn. God morgen, unnskyld meg. God morgen. Jeg vil bare si at morgenmatchen er liver. Takk, men jeg blir ikke alltid der. Jeg vil gå om kaffe, munne. Kaffe? Ja, jeg får ikke bide nys om, for jeg har drukket kaffe. Pappa, er køkeren bare under her? Jo, men hvor spørs du om det her? Hva er det du gjør, Mumi? Jeg sier hold gulvet. Men hvor er det, Mumi? Nøyest å slippe ned køkken beina veien. Det er ser områdende. Ja, men du glemmer jo at... Jeg glemmer kanskje kaffekannen og etter føttene. Nei, men du glemmer vi tar dem i gulvet. God morgen. Er kaffe ikke litt enn? Nesten. Det var om 1 minutt. Skulle der koka vatten. Jeg må sannelig si at køkeren til tikkun er ikke bortlig. Orsaka, men eier til noen blomster til det eneste jeg eter. Han den syskusprinsessan har gjort nejars Mummi helt i ørvite. Hatta gjør vi ødel mannfolk, men jeg skiljer grunn ikke hvor. Nei, det kan vel være så mjeldan av være vekra. Et bare sånn nek blomster som du vilt. Jeg øyer deg, og jeg legger ikke, og jeg sutter deg langer. Nei, når du tar. Ja, Mummi har telt også i børsene, men det er bare under vattnet nå, og her stender. Jeg ser blommer og i snorska dittene. Etar bare atler, han er godt av deg. Ja, men jeg kan ikke ete alt de fine blomster. Et du bare. Jeg hadde også en skøv, jeg bytte årene, borster. Her er trøy som jeg fortalte deg om. Som til vekkurst. Et han våser at jeg kan ha vi til mot seg. Løyve mer til. Oi, tre derrer. De har vært løsna i synder av vattflåene. Til høtte hånda som er løsna. Her enga så vel. Unnskyld meg, hjelp meg å synes hakse opp. Det er jeg gledelig. Alt bare vel i hånden av markera syskusprinsessa. Man tre halta til hetta. Iva list. Et han våser. Ui, hva som det rittler. Jeg vågnet til dette tog til jeg hadde haft godt av deg. Papp, nå bare pass. Nå skal det hva gjørst du her? Oi, voa til å tåsa vi med. Men hva ber jo der grunden som skal du da? Å nei, jeg vil være sånn jeg var kjettebaden i sjalu. Ha, shalom? Unga kvønn? Ikke nu. Oi! Ikke gale! Hatta vil jeg eisne lære der!
Ætreslige. Hver vi nu? Vi fjarskotne fjøtlene. Jeg husker vi må boje her til det fjærer. Hikk, her er Mimlan og Lutla Moi. Hei, Mumi! Hei! Emeraldo? Horn her. Kjenner du altså damene? Jeg kender. Vi de samme cirkushorn nu men Ja, men hvor fikk han nu så var noe skumt? husker hun endelig at være just her. Nu er for øjne for skilfri lidt og røvligt, og så kommer hun her og for rumbolo i. Til ikke fi mark. Færen. Løyen stavner, ha? Hei, hvor er det da? Emeraldo rundt jeg hudtækker til at komme tjenestrum sønnen hos siger. Men hver pøs han? Ta vojt ikke. Han får bare. Nu vojte. Han sjølvande færden at finde mig okkus læsteligt at æta. Han eisne alltus umvoksen. Jeg vant ikke, han kommer atter. Sjølvande. Men han må nok være lægt skal han finde nekka som noget til mugen. Undje mærker? Ja. Her utroligt kjæligt, og Emeraldo ikke her. Hvad atler du der gjøre ved til? Nu skiljer jeg ikke rettelig. Du skal sjølvande stort lægge mere. Du tårnjammer? Du kan alltid røyne stand til høtten noen. Men hva tøtte du nok så til jeg skulle gjørst? Det kan sannelig ikke være min opgave at finde ud af tøj. Og jeg bare akkurst. Højs undse mærfus. Til et tøj skilt at I ikke her, og til et tøj nu bytter dærle af vattenflå er. Og her er taget ellers til at tage over, da jeg... Statt nu av høtten og Mumi. Hvad er det du nu? Hvorfor er du ikke bare til hansens enda og døtter til av etjene, ha? Jeg hadde aldri at jeg får skilje kone på. Nu er han sannelig skit i dansen. Vi først har vi hoa bøyta da bøtlingen nå. Jeg var jo en av den sirkus som sier at ikke særlig fyrt. Men en som er så vøker, og måtte jeg være fyrt. Jeg heter konefødt, ja! Jeg kunne min sande sagt, at der bedre til sjålvur. Er det du som eiter Emeraldo? Ja, til vist. Sirkusprinsessen helter at du først har leit etter mæte til henne. Nej, tyv. Du skulle kanskje være ivratter. Hun er jo helt ensam at nu er eisen i færen. Sig så til Lutlemuin. Hun og hende og Luca i ångren til øjnsom at lunge. Til finder aldrig i ångren. Men nu må hun sjål røgne og bjerker sig under lørtog. Men hvordan skal en som hun kunne bjerke sig? Hugsa der om hun knappt vil have en kaffemun? Ja, og hvert så. Jamen, så kan man ikke. Nu kan hun spille prinsesser så gærlig hun vil. Hæsefærd ved du utan muiner og jøj. Men på Grete er hun bare så utrolig indestlig. Og tager vøjt hun sandelig øjsen værl sjål. Til tog hun aften hæver Peter Lage i taskene. Her kommer rissan, Johanne. Nå, her er du, Emeraldo. Jeg har leid alle stedene etter der. Så. Sirkusprinsessa sier at du har livet maten kunne du fære venja nytt brakt. Henne leie så vi det gamla. Så Martin var lige ude. Ja, maten først. Så kan du gå bare til hende og sige, at her ikke først vil nærke Martin eller nærke nytt bragt. Skil du. Ja, jeg husker alltid at du får svære såleis. Hey, säg någon som åker av vindman her. Nei, jeg har aldrig satt å si at hun sier mest om mat just nu. Jeg har vant at hun i mindste lærer i sendet til åkne ørende. Det er så godt. Så til, siger han. Til har vi ikke været sikre. Ja, men så sier han. Han har i vel læst det stær jo nægge hørt til nu. Men to lader så lød det af. Hei, her har de bare alt til kjata til kunne hjelpe.
Jeg legger så løs at ikke om det ikke har over høtte, men det ser ut til at tåra for å genga, og så får det så ikke hva de tatt om te. Jeg sover bare i sång. Men her ikke sång. Hjelper vi timen å bygge smått når det at dere kan skal slippe å sove her? At hun tager det ut i hus. Samtidig til det raskar. Så det så størst eisene. Jeg visste ikke jeg vet alle rumast her. Nu får det regna. Hvordan man nu vil ta timen? Tag med i var læst vater. Så det ikke kunne atler nå. Konta der, jeg halte der i vanta. Hvad det her så kyllerne? Det fnattar, der ikke hatteslir, men der vil elektrisk stall hos noen. Hvert sige til. Ja, nej, men du vet ikke så skilt du hva det mener. Her det. Borste seg, annars bøyt jeg. Her helt kringsettar. Sier ikke at du skulle pakka deg om borster. Der går bare højt værl, tjørtøjmund. Säg ikke nej, der læber så løgstående. Hei, klara det kom. Jeg sjølvande, men han har sirkuskallan helt til bant til Johanne. Hun i og les vil ikke hatt en platta når jeg gjør kaffe. Hallo! Prinsessa! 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 Hun her, Emeraldo. Hørte du det? Hun sitter her oppe. Hvordan hunden er hun slappen op? Jeg halte at det fnattan jeg var rett liv i jordene. Hei, hallo! Jeg har røpt, men hun sværer ikke. Hun helt lamslien. Jeg klyver opp til henne. Hei, Mumi, lad med til at tage. Det er mere akrobater her også alt. Men nu måste du røyne være sin det fytte by henne. Tag, skærle! Ta mig då jag klyver så leis. Du kunne gongo fra Grafjæv. Jeg vil bo i Atlan Nord etter Emeraldo, men han kom ikke. I heimerum til årsager. Nå, tak nu i tun Emeraldo. Så skal I få til Nio. Her hånden om her. Min største Emeraldo. Nu skal jætten til det være så fint. Så fint som det bliver henne til. Tal jeg var fralygt. Så skal Emeraldo øjsene være fedt, dus. Nu kommer det. Emeraldo. Hik her. Hvad det tager? Har ikke et talt som ligger i sig. Er vi steinen? Hvad? Jamen har det siskustjalte. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kom jo hit til fremsynet og åkere opp med tog. Nøys du ikke, Mumi? Slett ikke. Så kan det bare være sittende her oppe. Jeg vil alltid når evne trøytter av her. Jeg halte hun 24 Mumi. Her er det kloka som kan gjøre noe av sirkuskallan i ferden. Eller kvart? Sier du noe om mor? Hun sier bare at hun var sterskor. Mumi atla seg bedre med såløs atlan veien hjemme i Mumi-huset, men jeg atler med at leipa nyr av og å.
Her leder Mumi til ikke släppa. Her løyver hans her rittara stoltleik og ikke. Ha, hva møsner du nu om? Vi er alle helt oppvarnar av der, Mumi. Ja, du vil ha minst en time etter genga. Ha, en heile time? Mumitrøtli bær snorskadettene atlan vegin heim i Mumihuset. Og av vennen sier han med seg sjølvan at han aldri akkur skulle være så bortre av en sirkusprinsesse.